Det var spørsmål C. Spørsmål D er se bort fra forholdet nevnt i bokstav C. Altså her da, ja, det skal jeg si først, at når jeg tatt bort den her løsningen, for jeg tenkte jeg ville skrive om, slik at det på en måte stemmer med den malen her. Ja, jeg skal ta og gjøre det, for at dere bør inn på det sporet så tidlig som mulig. Og derfor skal jeg skrive om, og på en måte også skrive om det jeg nettopp sa om spørsmål C, og dette om at dor danner rammer for planer, og dermed så bør dere ha kommentert forholdet som skal være med i ror da. Dor, ror er noe annet. Så bare nevne kort også dette med vesentlighet, bare si kort, men at det ikke forventes noe særlig mer om det. Ja. For det, jeg tror det er viktig på en måte å komme i dette sporet, den tralten der. Så den kommer i morgen. Ja. Jeg tror jeg får ferdig i ettermiddagen i morgen, men sannsynligvis ettermiddag, tenker jeg, så skal den ligge der. Ok, spørsmål C, se bort fra spørsmål under, nei, spørsmål D for David, se bort fra spørsmål nevnt i bokstav C. Skjønner dere nå, når vi sitter og sensurerer, så sier vi ikke B, C, D. Vi sier Bravo, Charlie og Delta. For det er så like bokstaver, så det er innmari lett å høre feil. I hvert fall i min alder. Da. Ja, ja. Spørsmål D. Spørsmål Delta. Se bort fra forholdet nevnt i spørsmål Charlie. Ved stikkprøverevisjon avdekker du dobbeltføring og dobbeltbetaling av en del faktura. Det er jo dårlig nytt da. Besvar følgende. Hvilke konsekvenser får dette for revisjonsplanen? Ja, hvis vi skal bruke begrepet våre, økt risiko medfører økt omfang av revisjonshandlinger for å redusere risikoen. Det er jo, liksom, det, er jo det som er mantraet vårt, sant? Økt risiko medfører økt omfang av revisjonshandlinger for å redusere risikoen. Og hvilke revisjonshandlinger? Jo, revisjonshandlinger som går direkte mot dette og dette forholdet. Nemlig dobbeltføring. Dobbeltbetaling. Hvordan kan du sjekke det? Hvordan kan du sjekke omfanget av det? Ja, nemlig. Gå inn. Da kan du ta en review av riskkontoen. Se på bevegelsene på de aktuelle leverandørene. Ser det her mistenkelig ut? Eller gjør det ikke? Kunne også starte med en analytisk først, for å se, har det her gitt seg stort utslag? Er på en måte... Er bruttofortjenesten større enn forventet, eller mindre, hvis det er dobbelt fakturering, da, på grunn av for høy varekost? Kunne starte der gjerne, men, altså, det er korrekt som du sier, at man burde nettopp ha sett etter sånne dobbelt fakturering, gått inn og sett etter det. Ok, og hva er... Forslag til beskrevne rutiner, det endringer i beskrevne rutiner. Stiftemaskiner, sant? At du tar ut pakkseddelen, stifter sammen inngående faktura, slik at hvis det kommer en falsk eller en domfakturering, så avdekker du den ganske fort. Og så er det klart, det er jo viktig også at det kun inngående godkjente faktura som er godkjent som den skal, som da blir bokført. Så står det at bruttofortjenesten har vært stabil på 35%, og så plutselig går den ned til 31%. Og så står det besvar følgende, årsak og revisjonshandlinger vi foreta. Ja, her har du noen årsaker da. Det har vi diskutert før, men det får vi bare... Gå gjennom selv da. Feil, det kan være naturlige årsaker, for eksempel endringer i pris, mer presset priser. For eksempel, noen som kommer til å få en redusert bruttofortjeneste nå, kan jeg tenke meg, kan være forretninger som baseres på import. Sånn, på grunn av høyere dollarkurs. I den grad de ikke kan forhøye prisen på grunn av høye importpriser, men må holde seg samme pris, så vil jo marginen deres reduseres. Er du ikke med på det? Det er en naturlig årsak til at bruttofortjenesten kan gå ned. Er du med på den? Prisstigning på innkjøp som ikke kan kompenseres for høyere salgspris. Ukurante varer som kanskje burde vært nedskrevet i tidligere perioder, så tar vi det først nå.
ugunstig endring i produktsammensetning på varer med høy dekningsgrad, altså på en måte endret produktmiks. Mindre salg av varer vi tjener godt på, mer salg av varer vi tjener dårlig på. For eksempel for fjordata, mindre software, 40% bruttofortjeneste, og mer hardware, 5% fortjeneste. Så vil jo total bruttofortjeneste få i fjordata i sum gå ned. Ja, og andre årsaker kan vende salg, tyveri og sånne ting. Tidsavgangsfeil, valgvurdering, bokføring, dobbeltfaktura i inneværende periode, men ikke tidligere. Avsatt for gode bonuser tidligere år. For høy pris på inngående faktura bokført uten at det er mottatt varer. Altså falske faktura. Merker dere at de har det litt travelt nå? Så de begynner å gjøre det fort. Ja, men, det, ja, men det, jeg tror dere kan bare lese litt på dette på. Her er det i hvert fall en del grunner. Altså, her er det jo litt sånn repta skrukke da. Det er mye å ta av. Men det kan være greit å dele den i feil, naturlige årsaker og andre årsaker. Revisjonshandlinger, ja, utvidet revisjon, tidsavgrensekontroll, utvidet gjennomgang av leverandørreskontro for å avdekke flere fakturer med samme beløp, og kontroll av periodisering av årsbonus, bare som eksempel. Den kunne kanskje vært mer utførlig. Men det er lenge siden jeg laget en oppgave, som var ikke riktig så utførlig som kanskje den er i dag. Ok. Skal vi rekke det vi skal før lunsj, så dere får ha en fornuftig måte å tilbringe lunsjen på, så må vi bare komme videre. Ja, men det her, vi kommer mye tilbake til dette med bruttofortjeneste. Vi har også allerede vært inne på det i fjordata, faktisk. Lager. Kan dere, noen av dere si om vi har en egen ISA for lager? Egen revisjonsstandard for lager? Sant? Nå har jeg sagt det jo ikke mange ganger at dere må ha med revisors håndbok. Ja, og da leter dere da. Vi kan starte helt fremst på side 2, eller altså innholdsfortegnelsen. Side 5 står den. Kan det være naturlig, hvis dere... Vi skal se litt på den etter hvert, men jeg rekker ikke i dag, for nå er jeg så travelt. Men vi skal se på dette etter hvert, men hvis dere ser noe på innholdsfortegnelsen på side 5, så står det der, der har vi en serie som heter, innenfor det vi skal kalle revisjonsbevis. Sant? 500-serien, den handler om revisjonsbevis. Ser dere det? 500-serien på side 5. Er det greit? Finner dere der noe som omhandler varelager? Revisjonsbevis, særlig på posta, eksterne bekreftelser, har egen, ja. Analytiske handlinger, stikkprøver, revisjon, nærstående. Nei. Ja, er det en som kan muligens være der? Hæ? Vi har 501. Revisjonsbevis, særlig hensyn knyttet til utvalgte poster. Skal vi slå på side 293 da? Og se hva som er utvalgte poster, eller den tilsvarende. .293. Ja, der står jammen varelager, gitt. Ser dere det? Krav, varelager. Rettsvista, segment, informasjon. Varelager, veiledning. Vi skal komme tilbake til dette her når vi har litt bedre tid, men det jeg kan si er at standarden er bygd opp ved at du først har noen sånne krav, og så står det etterpå A-punkt, som er veiledning. Altså alle A-punkter etterpå er veiledning. Da står det A1 og så videre. Kravene står relativt på få punkt, nummerert, uten A, og så står veiledningen som A. Så da har vi den, starter jo faktisk kravet for varelager, starter jo nesten med det samme. Nede siden 293. Ok. Men varelager, lagerområdet, skal vi først se litt på hvor vi er da. Hvor er vi i resultatbalanse? Er resultat, så er det et varelager, det er et omløpsmiddel. Dere må kjenne til vurderingslengden for varelager, som er laveste verdisprinsipp, sant?
og som innebærer at varelageret, sant, det er kostnader frem til at varene er på lager. Det var en del som gjorde feil i årsregnskapet i høst. En salgskostnad skal ikke, den er ikke med her. Kostnader som går fra at varene skal dit og ut til kunden, salgskostnad, den skal ikke være med i den verdien som ligger her. Det er anskaffelseskost frem til at varen er kommet opp i hyllene. Kostnader som går fra derfra og ut til kunden, altså for å bringe varen derfra ut til kunden, det er salgskostnad. Den brukes bare når du tar brutto salgsverdi minus salgskostnader, minus dem der, gir netto salgsverdi. Så den brukes kun ved ukuransvurdering. Må ikke ta med den i salgs i verdsettelsen av varelageret. For det er anskaffelseskost frem til at varer ligger oppe der. Ok, nok om det. Men det er litt viktig. Folk kan fort trenge det her, også i revisjonen. I hvert fall hovedreglene. Ja. Hva skal vi si ellers da? Hva slags type varelager kan vi ha? Ja, det kan være så mangt. Enkleste er jo ferdigvarer. Innkjøpte ferdigvarer. Butikkvarer, sier sånn. Det er vanskelig produksjon. Revidert, når vi jobber med PVC, eller PV som det PVC heter nå, ja. Det heter PV den gangen. PWC, C, ja. Nå kom det. Så var jeg på en gang på en bedrift som produserte korninger til sånne sliperskiver sånn, på Orkanger. Exelon, heter den, Orkel Exelon. Og den ferdigproduktet var i sementsekker. Altså egentlig sånn korn, men det var ikke sement, men det var på en måte i samme type sekker som en sementsekker. Og når vi da skulle, så hadde vi halvfabrikater som lå oppi noen beholdere. Og når vi gikk rundt og anslo mengden, så bare slo vi på en beholderen, og så avhengig av lyden, så sa vi det var 1, 2 eller 3 tonn opp i en beholderen. Så røft var det, men det var ikke der verdiene lå heller, så det har ikke så mye å si om det var litt småfeil. Men du kan si at i en sånn produksjonsbedrift, så betinger jo det også for at du skal vite hva den varen har kostet. Altså hva kostet det å få disse, produsert disse korningene som ligger i sementsekka, som er ferdigvare, som er klar til salg. Da må du være litt ingeniør også. Du må i hvert fall kunne kalkulere. Og da har du derfor dere kan litt driftsregnskap, sant? For å kunne kalkulere hva en vare koster, direkte material og lønn, for å komme dit opp. Direkte material og lønn. Så vi kan ha mye rart. Glamox for eksempel har sikkert, eller ta noe som kjenner bedre, Jordan, for der var jeg med på lagertelling selv. Plastkula, sånne små kula. Plastkula, busta, plast til å ha rundt tannbørstene og sånn, var mye forskjellig. Men stort sett så ligger ofte det vesentligste av varelageret ligger ofte i ferdigvarer, og i mindre grad i varearbeid. Hvor er resultatregnskapet, Eva? Ja, vi har noe som heter varekostnad. Men har vi bare varekostnad? Nei, vi har også en som heter endring, egenproduserte, halvfabrikater og ferdigvarer. Den skaper egen linje. Standard revisor formål. Ja, hvilke regnskap på standard har vi? Vi er balansen, eksistens, verdsettelse, fullstendighet og rettighet. Det er de fire. Hva tror dere er vanskeligst? Det er verdsettelse. Her har dere aktuell revisjonsbevis. Den har vi vært innom akkurat. Sånn, så vi på, så vidt. 500. Stikkprøver. Hvilke varer skal vi ta ut? Ja, da er vi tilbake på om det er test av kontroll eller substanshandling. Ønsker vi å sjekke om varelagersystemet fungerer godt, så bør vi ta et tilfeldig utvalg av varelagret og sjekke om det er korrekt, uansett av størrelse på varen. Dersom vi substansvurderer, altså vurderer varelagret som substanshandling, så konsentrerer vi oss om de store varene. Eller dem med høyest verdi, mener jeg. Dem som har høyest lagerverdi.
du ser på liste, her kjenner du en liste, så ser du at plutselig en vare utgjør 30% av hele varelagret. Da tester du den. Da vet du at hvis du har sjekket at den varen er der, så har du testet 30%. Ja, regnskapsestimat er også relevant, og varelager er jo relevant da. Den her NRS1 varelager er jo også relevant her. Risiko på området. Ja, det kan være ikke registrert vareinngang, som behandles på innkjøpsområdet. Ikke registrert vareutgang. Varer som ikke tilhører bedriften tas med i beholdninga. Varer oppbevart hos tredjemann utlates, glemmes. Kvalitet på lagersystemet, tyveri, ukurans er kanskje det vanskeligste. Verdsettelse. Kompliserte kalkyler, prissystem, ajourhold. Tidsavgrensning, feilperiodisering, avhengig av lagersystem. Vi skal se litt på det. Vi skal også se litt på varelagertelling. Beklager seg at det blir litt sånn heiskjøring her, men jeg er så innmari bekjørt. Blitt. Nesten hadde jeg blitt verre i dag. Ja, vi skal se litt på dette med varetelling. Jeg kommer tilbake til det. Når det gjelder de to måtene for regnskapsmessig behandling av varelaget, så vi på det innkjøp, så det tar ikke på nytt. Og så den der noe løpende føring av vareinngang og utgang gjennom et lagersystem, kontra at du bare teller en gang i året. Og så skal vi se litt på rutinens gang, og så skal vi se på eksempel på internkontrollsvakheter og revisjon av området. Jeg tror vi skal se litt på et enkelt revisjonsprogram først. Det siste her nå, enkelt revisjonsprogram, skal vi ta først. Ja, så ser dere også at jeg har lagt inn en del knyttet til en del om ISAN her. Det står også liksom ISAN i notatet. Vi skal se litt på det som står der. Den har dere selvsagt ikke lov å ha med til eksamen, notatet, men dere har noe ISAN i forelesningmaterialet. Ok, skal vi prøve å se på et, for det kan være en grei måte å få et visst sånn overblikk på. Hva består et varelager av? Nå skal vi prøve å lage et enkelt, altså litt min tanke med revisjon, det er at det er relativt intuitivt, ganske logisk. Hva består et varelager av? Jo, har en verdi i kroner, sant? Hva består det av? Kvantum, eller antall, ganger med en eller annen pris som vi verdsetter den her til. Sant? Og da sier regnskapsloven at det skal være laveste av anskaffelseskost og virkelig verdi. Smitta? Ja. Ikke av meg, håper jeg. Ok, det innebærer at vi må sjekke både pris og kvantum. Vi må også sjekke kvantum. Og vi skal sjekke det her for E, eksistens, fullstendighet, verdsettelse og rettigheter. Men rettighet og eksistens, altså den eksisterer, så må du også sjekke at du har rettighet på en varen. Da. For eksempel hvis det er et varelager som du bare er liggende, som tilhører andre, så må du jo på en måte skille ut det. Da. Eller om du oppbevarer et varelager. Ja, ja. Konsignasjons, husker jeg denne Orkla hadde faktisk et konsignasjonslager, kalt dem det i Tyskland. Eller, altså det er en agent som var hos en agent da, men så var Borkla, eller Exxon sitt varelager. De kalte det konsignasjon, det synes jeg var så fint ord. Ja, det blir det samme som Anna ord på K. Ja, agent, det er agentlager da, altså en kommisjonær, eller altså kommisjonslager kan det også kalles. Ja. Men, ja? Ja. Hvis du gjør det, har du fritatt da, hvis man har gjemt det? Nei, men altså, du har jo noe som heter uttalelse fra ledelsen, ISA 580, som vi skal komme tilbake til. Og der skal de skrive en, i revisors håndbok, hvis du ser som vedlegg til ISA 580, så står det en uttalelse fra ledelsen på to sider, hvor de sier at de har gitt all informasjon. Men det er klart at det fratar ikke det alt ansvar.
Og du kan si at det litt uavklart i hvor sterk, altså da får du det skrivet fra dem. Og det må du gjøre da. Men altså, hvor bindende og altså, hvordan det skrivet står seg i en rettssak, det er litt uavklart da. Men i hvert fall, men som jeg tror jeg sa til dere før, at du, som revisor, så stiller du i hvert fall ikke noe dårligere om du har en sånn uttalelse enn du ikke har det. Sånn, så det øker jo på en måte din status, eller sånn, din sikkerhet da, ved at du har en sånn uttalelse. Men likevel, du må jo gjøre jobben din, for du skal jo sjekke at de virkelig er til å stole på i tillegg til den signaturen. For du kan si, hvis du kunne stole fullt og helt på den signaturen, så trengte du jo nesten ikke revidere hvis jeg skal spissformulere da. Så ja, du mottar en sånn uttalelse, som også inkluderer varelager, og varelager står, tror jeg, også der nevnt spesifikt da, jeg kan se på i pausa. Men hva slags rettstilling den har, det er litt uavklart. Ok, men her også her har jeg gått hjem det her nå på samme måte som tidligere. Starte med den logiske måten vår. Start analytisk. Hent fram bruttofortjeneste. Du gjør den planlegge og den forløpige regnskapsanalysen. Og vurdere om resultatet gir konsekvenser, signal for din revisjon av varelagret. Ok, tilfelle fjordata. Så tok vi en bruttofortjeneste. Analyse som sa at det var kanskje litt for høyt for maskinvare, det var 16,1 i stedet for 15. Og så fant vi ut når vi begynte å telle det varelagret at det var faktisk fire varer som han helt korrekt hadde mottatt, og egentlig var hans, men hadde ikke tatt med inngående faktura for samme varen. Husker dere det? Så den kan gi indikasjon. Beregn også det nøkkeltallet som er vanlig for varelagret, nemlig omløshastighet for varelagret. Det kan dere fra tidligere regnskapsanalysekurs regne med, og vurdere om resultatet gir konsekvens for revisjon av varelagret. Er varelagret nå plutselig hopet opp, er blitt mye høyere enn tidligere år? Eller hvordan er det? Eller ligger det på forventet nivå? Det gir signal om hvor mye er det vi skal revidere her. Ok, nå er vi på den der nå. Sånn, test og kontroll. Nå tok vi analytisk. Nå skal vi ta test og kontroll. Gå gjennom varelagerinstruksen og vurder om følgende forhold er tilfredsstillende dekka. Se i vedlegg B når det gjelder hvilke forhold som bør være dekka. Under tellingen vurderer om instruksen blir fulgt. Altså, hvor gode de selv på varelager. Hvor mye avviker på varelagret. Hvor store avvik du har i forbindelse med lagertelling er innmari avgjørende for gir signal om hvor godt varelagersystemet fungerer. Om det her er til å stole på eller ikke. Men vi skal komme tilbake til den der. Men nå, i hvert fall, hvis du gjør det, så gå igjennom. Gå igjennom instruksen. Vi skal komme litt tilbake til det. Så har du punkt 3, for det her er varelager, den debitpost. Da er det eksistens som gjelder. Og da ser du punkt 3 her. Velg 10 artikler i varelagret. Fortsynsvis varer med høy verdi og kontroller om de er med i tellelisten for korrekt tall, antall. Hva slags regnskapsstand dekker i der? Her må tenke seg om. Ok, det står her har vi varelagret. Sant? Det er en liste med reola. Her har vi en lagerliste. A, B, C. Hva gjør de her? Jo, de går fra varelagret og ser om de er med i tellelista. Herfra og ned dit. Da dekker de fullstendighet. Så nå bryter de egentlig en regel der. For du kan si, når det gjelder det her, så går vi egentlig begge veier. Så derfor kjører de F-en samtidig her. Akkurat på det varelagret. For det er vanlig å gå begge veier. Selv om eksistens er det viktige. Egentlig så burde jeg skifte på de to her da. 3 og 4. Egentlig burde det stått nummer 5 i oppskriften, for å si det her da. Ja. Men vi tar dem samtidig, for når du først er på hotell, så går du begge veier. Og det skal vi se på etterpå. Det står i ISA-en. Det står at du skal gå begge veier. Men det står at du bare dekker fullstendighet, og det er ikke rett. Men det skal vi komme tilbake til.
Ok, du, så tar du 10 fra andre veien, fra tellelista, og at den er med her, at den virkelig eksisterer. Sånn? Ja, det, du kan si det litt av... Ja, spørsmålet det, om hva er hensikten med varetellingen din? Er det å teste at de har god rutiner knyttet til varetelling? Eller er det å teste at varelagret er der? Sånn? Og da er poenget at hvis du bruker varelagertellingen til å teste internkontrollen, så skal du egentlig velge tilfeldige varer. Bruker du varelagertellingen til å teste test og kontroller, nei, til å substansteste, så tar du ut store varer. Jeg hadde en revidert et selskap en gang. Jeg hadde en artikkel på varelager. Det var en veivekt. De solgte veivekt da. På nyttår så hadde de en veivekt. Vært 1,3 millioner eller noe sånt den gangen, tror jeg. Og det er mange år siden. Så den var lett å telle. Bare går ut, og så ser du at du er der, og så går du inn igjen. Og de hadde en faktura på den. Så det var enkelt, sant? Ja. Ja, egentlig her nå, her passer i grunnen ikke dette mønstret så godt inn, for du må på en måte dekke alt sammen. Poenget også, før du forlater varetellinga, nei, det dekker jo på en måte, eller? Jo. Før du forlater varetellinga, men dette er egentlig punkt... Punkt, kunne ha 3A, 3B her, for dette blir punkt 4, før du forlater varetellingen. Innhent kopi av alle tellelistene for senere kontroll. Innhent kopi av de 5 siste inngangene og 5 siste utgangene før tellingen, for eksempel i form av pakkseddel. Innhent og be om å få et ettersendt kopi av 5 første inn- og utgangene etter tellingen. Dette er jo periodisering, sant? Dette er jo egentlig periodisering. Dette er egentlig periodisering. Og det her er egentlig dekker egentlig dette med prestasjon og innhold. Altså på en måte at du må passe på at det som du har revidert er også det som kommer i regnskapet til syvende og sist. Dette var varetellingen, og så kommer årsregnskapet. Så gjennomfører du akkurat samme. Bruttofortjeneste, analyse, vurder analyse avvik mellom varelagerliste og fysisk varelager som framkommer under tellingen, og kontrollerer at lagerlistene blir korrekt registrert i hovedbok, og at listene som er lagt til grunn stemmer. Altså du må sjekke at det som du har vært varelager til, er også det som blir overført regnskapet. Tidsavgrensing i revisjonshandling 5 under lagertelling, om det er korrekt gjort. Og så legg merke til, kontroller riktig prisfastsettelse mot grunnlag. Og hva er grunnlaget? Jo, det skal vi se litt nærmere på i mitt teamoppgave. Kontroller riktig prisfastsettelse mot grunnlag. Vurder virkelig verdi og behov for regnskapsmessig nedskriving. Og kontroller utregning og summering av lagerlistene. Det gjør du etterpå. Kontroller om selskapet har lagret hos tredjemann, eller selskapet oppbevarer varer for andre. Og så til slutt så sjekker du at de reviderte kontoene som du har her oppe er klassifisert og presentert i årsregnskapet. Egentlig så passer ikke denne malen akkurat så godt for varelagret, for du tar det på en litt annen måte. Men jeg kunne jo tilpasset det til å ligge inne i den malen, men ja, det ligger jo fortsatt her da. For her er det bare periodisering og, verdsettelse i punkt nummer 4. Og 5 går jo på fullstendighet og ja. Rettighet egentlig, ja. Men det er viktig, at vi sjekker antall, men også pris da. Og da er det viktig når det gjelder grunnlag for pris her, det er jo at du kjenner regnskapslovens regler. Den momentlista for lagertellingsinstruks skal vi ta og hoppe over senere, men jeg tenkte jeg skulle se litt på i forbindelse med lagertelling, se litt på den biten her. Um,
hva som skjer i forbindelse med en lagertelling. For at, altså, det som er viktig er på en måte at du synkroniserer bevegelser rett før telling med registrering rett før telling. At fysikk og bevegelse er i samsvar før dem, i forhold til de tellelistene som du teller mot. Men så kan det være av og til at det skjer et eller annet rett før. Det plumper inn et varelager rett før du skal til å telle. Du har kjørt ut listene, det står der du skal telle, og så plumper inn et varelager. Eller så går det rett ut et varelager, for det kommer en kunde. I må ha varer nå, og så tar han dem mens du holder på å telle. Da må du i hvert fall ha et system, altså vanligvis så klarer du å fryse da. Men bare slik at du opps på å håndtere dette rett. Nå har jeg tatt fire forskjellige tilfeller, litt sånn søkt, men bare slik at dere skjønner. Tenk deg at du står og teller vare C, sant? Av vare C er det tre enheter som ikke er sendt, men likevel fakturert kunden før utskriving av tellerlista. Så de er på en måte registrert ut, men de er fortsatt på lager. Tellerlista viser da, skal vi få i dette samtidig? Ja, nei. Tellerlista, eller IT-lista, viser da 30, etter at det er solgt 3, men de 3 ligger jo fortsatt på lager, så da skal du finne 33. Altså det er jo innvei logisk, okay? Han vil sannsynligvis ta dette enkelt når, det er stedet, når du er på en sånn lagertelling. Av bare det, så er det 4 enheter som er sendt kunden, men som ikke er fakturert. Altså de er fysisk gått ut, men de er ikke fakturert ut enda, så de er ikke med i IT-lista. Så der må du trekke fra 4, for du finner 4 mindre, for de er jo sendt. Altså, tenk deg at du står der akkurat med 40 varer, og så kommer en kunde og tar 4, vel, da finner du bare 36. Det er sånn, altså, det er ikke noe kompliserte greier, men du må ha orden på dette her. Ja, så det er 2 andre veien, da. 5 enheter varer som enda ikke er mottatt, er fakturert av leverandøren og registrert inn som varekjøp for utskriving. Ok, dem finner du heller ikke, og så er 6 enheter varer F som er gått inn på varelager, men ikke mottatt inngående fakturer for dem. Ok, da vil du finne 66. Men så er det som skal stå da, i faktiske årsregnskapet, eller revisorstelling, så er det avvik da. Og det som skal stå er jo, må vi ta hensyn til hva som er korrekt i forhold til overgang av risikokontroll. Så hvis vi tar den, ta for eksempel den vare nummer D, der du hadde 40 stykker, sant? Og så kom det en kunde og tok ut 4 rett før telling, som ikke er fakturert. Da vet du at du der skal finne 36. Du finner 35, det vil si et manko på 1, men da skal det stå 39 varelagre i årsregnskapet. Og så ganger du med prisen, og så ganger du på den måten her. Og dersom du da, altså i mindre selskap, så gjennomfører du ofte en verdibasert revisjon. Du konsentrerer de store varene, og så gjør du en opptegning av hvor stor del av varelageret du har kontrollert gjennom din telling. Altså du gjør, men i større selskap hvor du ikke kan kontrollere varelageret så stort at du kan ikke kontrollere det, så kan det være at du i stedet går inn og kontrollerer kvalitet på tellinga. Jeg husker, altså jeg hadde en butikk her da. Du kan kanskje begrense hvor mange du kan kontrollere, men ofte så er det sånn at enten, du går begge veier, det gjør du. Fra liste til lager, og fra lager til liste. Du går begge veier. Ja, og hvis det, altså, det var jo en butikk da, som vi hadde, sant? Og der, du kan si, første året, så kontrollerer jeg kanskje 10 pluss 10, 20 til sammen. Og da tok jeg de store der jeg visste verdiene lå da. Har ikke så mye greie på den type varer da. Men jeg visste noe hvor verdiene lå. Men etter hvert da, så gikk jeg kanskje ned i 5 pluss 5, for jeg visste at dette fungerte. Skjønner dere? I et annet tilfelle så var det en produksjonsbedrift, så var det jo, de hadde, ferdigvarene var stort sett solgt da. Men der også gikk jo på store varer, altså der det lå store verdier. Men de reviderte ikke noen sånne store selskap med store mengder, men klart at er det et stort selskap med store mengder, som du ikke kan telle hele varelaget på, så kan du også
for eksempel dekke opp noen store partier da, som du vet at du i hvert fall får stor dekning av, men da vil du jo i stedet bero, altså teste kvalitet på lagertellingen. Ja, da jeg jobbet i Jordan, så var jo, altså i tannbørsfabrikken da, så var jo faktisk ansvarlig for lagertellingen, så var jeg som hadde kontakt med revisor. Og klart, han kunne ikke da gå inn og kontrolltelle hele varelagret der, for det var jo stort som var det, og dyrt, altså mye penger, og stort fysisk, det var et høyt lager. Et av landets første for øvrig, og sånn at du kunne bare gå inn og, med en sånn robot og hente varene. Men han sjekket jo mer på liksom, at de hadde kontroll på det her, og at ting var med å sjekke at arbeidet ble gjort da. Han var der noen timer, men kunne ikke sjekke hele varelagret. Så de måtte jo basere på kvaliteten på det, organiseringen ikke minst da. For du merker jo fort det. Hvordan, apropos organisering av lagertelling og sånn, hvordan gjør man det rent praktisk å vise at man ikke er dobbelt her for eksempel? Jo, du setter gjerne en lapp da, på det du har telt. Sånn, setter en merkelapp, nå er det telt. Skjønner dere? Og det du også bør gjøre da, det er at du bruker forskjellige farger hvert år på de lappene. Og hvis du da etter noen år har en regnbue på den varen, hva tyder det på? Som ikke er selv. Ukurans. Ja. Sant? Oi, her var det mange år. Samme varene har ligget mange år. Sannsynligvis er det støp dem også. Og da er jo, det vitner jo det med ukurans. Så det er en grei måte å gjennomføre det på. Ja, og så... Så det er litt forskjellig, men du må teste begge veier. Vi skal også se litt på den ISA-en. Ja, her er en varelagerrutin. Jeg skal komme litt tilbake til den. Jeg har noe mest, det er bare for å... Bruk så lang tid på tegningen at jeg tenker at da må jeg legge den med. Jeg tror jeg laget den tidlig i min karriere ved skolen her, tror jeg. Jeg bare tenkte å... knytte litt forhold til den ISA-en 501, for det blir jo på en måte samtidig en introduksjon for dere til disse ISA-en. Vi skal etterpå gå gjennom ISA-en litt mer, de grunnleggende ISA-en som ligger som paraplyer overfor denne her, men nå går vi på en litt djupere. Men vi skal godt gå gjennom, men vi skal gå gjennom også det som ligger over her da. Her ser dere selv kravene til ISA-en, og det er ikke så mange krav egentlig. Det er mye mer utførlig veiledning. Men det står altså at dersom varelageret er vesentlig, skal revisor innhente tilstrekkelig hensiktsmessige revisjonsbevis. Og da står det, være til stede ved fysisk varetelling, med mindre det ikke er gjennomførbart. Evaluere ledelsens instrukser og rutiner, observere utførelsen av ledelsens tellerutiner, inspisere varelagret, og så står det utføre kontrolltellinger. Og utføre revisjonsutredninger knyttet til enhetens endelige lagerlista for å fastslå hvorvidt de gjengir det faktiske resultatet av varetellinger. Altså, du skal gjennomføre kontrolltellinger, og du skal også sjekke at den varelagerlista du har stemmer overens med det endelige årsregnskapet. Og så kommer det en sånn differensiering her. Dersom revisor ikke er i stand til å være til stede ved den fysiske varetellingen, på grunn av uforutsette omstendigheter, skal vi se i veiledningen eksempel på hva det kan være, skal revisor foreta og observere noen fysiske tellinger på en annen dato, utføre revisjonshandlinger rettet mot mellomliggende transaksjoner. Det er dersom man ikke er i stand til. Dersom det ikke er gjennomførbart for revisor, for forskjellen det er, det skal vi se på etterpå, skal revisor utfølge alternative revisjonshandlinger. Så det er faktisk to, de differensierer her, ikke i stand til, og dersom det ikke er gjennomførbart. Kan du tenke en annen måte å sjekke et varelager på? Hvis du kunne bare ikke gjort det her? Ja. Der og da. Hvis de har solgt varer etterpå i 10. januar, så har de solgt varer for 1 million,
Och de har inte gjort några inköp för en miljon efter nyttår. Då måste den varan ha legat på lager per nyttår. Alltså ett senare salg kan dokumentera att vara faktiskt var där. Vi fick en gång en telefon i mars eller februari kanske om vi kunde överta ta revision av ett sällskap året för. Och de hade ett varlager. Då tog vi förbehåll om att de inte hade reviderat i berättningen om att de inte hade reviderat varit i stånd att revidera varlagret. För det var fysiskt omöjligt att checka i februari att varlagret låg där 31/12. Så då kan du ta förbehåll i revisionsberättning, det är något vi ska komma tillbaka till. Ja. Ja. Men då bör de ja, enten så bör de ha fortsatt ligga där eller så bör de vara sålt efterpå. Ja, ja. Mm. Du kan också checka, ja. Alltså du kan också checka för exempel kan gå in och ta en lagertelling låt si första eller 31 januari. Sant? Men då måste du checka hur mycket den varan här som är köpt i januari då. Sant? Så det, vi ska komma lite bak till det, men du kan på en måte göra något alternativt. Så för då måste du checka på en måte, måste du veta vad jag köpte i januari och vad jag köpt. Och visst inte så måste jag logga 31/12. Ja. Ja, ska vi då rätta oss mot det ni ska göra i pausa då? Och så ska vi fortsätta på det här rätt på, men vi har ju något annat vi ska räkna, nämligen kostnadsområde. Nej, dropp detta med 5 till, för jag nämligen tänkte att ni ska ja, då har jag kommit långt nog. Jag tänkte att ni ska se på så två uppgaven här nu. Ska finna på annat till 5 till, tänker jag. Vi kan se på de to oppgavene her. Den ene er jo rent som kunne andre enn revisor også tenkt litt på. Men vi skal prøve å analysere en oppgave. Det er rett og slett et selskap som er manko på et varelager. Og så kan dere se også på oppgave 2, prissetting av disse stolene. Dette blir da 4 MTI i stedet for 5 til. Ja, det er, den ene er enkel, den andre er også relativt, men der må dere på en måte tenke enkel, men dere må tenke litt på egentlig hva regnskapsloven sier. Må tenke på dette her i forhold til anskaffelseskost. Ja, jeg tror det holder det. Okej, okay, då gör vi det. Se på de to oppgavene, og så møtes vi igjen 12:15.